Men det kan jo ikke hete byøkologisk innovasjonssenter, for det et alt for langt og komplisert navn. Dette senteret skal være et senter som bidrar til å skape en grønnere og smartere by. Et sted hvor vi kan vise fram forbilder, et sted hvor folk og organisasjoner kan komme sammen og møtes og utvikle ideer. Og nå trenger jeg din hjelp til å finne et bedre navn på dette.